Oppgave 13 er nok så dårlig formulert. Vi skal lage en trekant ABC med toppunkt C. A, B, C. Sånn. Det står at vi skal lage linjer gjennom C, men det står ikke hvordan den skal være. Og så skal vi da lage normalen fra C ned på AB. Og det får vi til ved å trykke på normallinje her. Trykke på C, og så trykke på linja der. Nå vil jeg finne skjæringspunktet mellom den normalen og linjestykket AB. Og så vil jeg avsette linjestykket fra C til D. Neste del var å finne arealet av trekanten, og det kan man gjøre med måleredskapet. Sånn, på vi 45,73. Men jeg vil også vise hvordan man regner ut for hånd det samme. Og da må vi ta målet den linjen nede, som kalles på grunnlinja. Sånn. Så må vi måle en linje her som kalles for høyden. Flytt litt på de to tallene, så vi ser dem tydeligere. Og så skriver vi inn at arealet til trekanten er grunnlinje gange høyde delt på 2. Det vil si 12,11 gange 7,55 delt på 2. Det var lik, og da er det fint å ha en kalkulator. 12,11 gange 7,55 delt på 2 er lik 45,71525, og det runder vi av til 45,71. Ok. Ja, som du ser så har GeoGebra funnet litt annet tall. Men det er avrundingssaker som gjør det. Så kommer, vi kan jo gjøre skriften litt større på det her. Så kommer det som er enda litt vanskeligere å forstå, det er nemlig ta tak i punkt C og dra det langs linja gjennom DE. Nå har jo vi laget et punkt D her, men vi vet ikke hva E er. Og så dra C langs normalen. Hvordan går det med arealet nå? Ideen er nok at her skal vi ta oss og trekke C bortover her, og det går an å få til hvis du bruker piltastene på tastaturet. Så hvis vi bare beveger oss bortover her, så du ser jo at det skjer noe med arealet. Det endrer seg litt, så det er litt misvisende det her også. Det blir ikke helt rett, men ideen er å vise at hvis man beveger det punktet C parallelt med grunnlinja, så vil ikke arealet forandre seg. Selv om det skjer her i GeoGebra når jeg bruker piltastene, jeg skjønner ikke hvorfor. Men nok om det. Og så skal du da bevege punktet C opp og ned langs normalen, sånn at høyden forandrer seg, og da ser du at arealet blir mindre hvis du får en lavere høyde, og arealet blir større hvis du får en større høyde. Så arealet er da grunnlinje gange høyde delt på 2. Og hvis man beveger punktet C i samme avstand parallelt med AB, så vil ikke arealet endre seg. Selv om det ser sånn ut her, altså. Men vi måtte jo ha satt opp en parallell her og låste punktet til parallellen for å få det til å stemme helt her. Vi ser oss ferdig med den oppgaven da.
lagrene som oppgave 13.